Og så går jeg på matematikk. Og så på materiell for emnet. Da blir kastet inn dit. Velkommen dit og datt. Og så går jeg på dokumenter. Og da bare ligger det da, på øvinga her. Så ligger det ingenting, for det har ikke kommet noen øvinger enda. Jeg legger dem ut etter hvert, men vi kan se litt på det som var i fjor, på 2012. Og da går vi nå og ser på øvingene der, og for eksempel ser på øving 4 da. Ja, det var faktisk en formel som vi tror vi har sett den før da. Dette er jo noe som er hentet fra operasjonsanalyse. Så har vi sett på noe før. Nei, ikke sikkert. Nei, fra, og det her er fra operasjonsanalyse og supply chain management. Og for dere som skal ha logistikk. Og det her er en kostnadsfunksjon. Hvor mye koster det å ha en vare på lager? Jo, det koster jo penger å ha lageret. Og det koster penger å gjennomføre ordren. Så det her er en oppgave som er hentet fra et annet fag. Og vi skal hjelpe dere veldig mye med dette her nå. Vi skal få mye hjelp. Så skal vi vise til formelen her, og så regne og sette inn noen tall til slutt, og så skal vi tolke det. Hva betyr dette her i det virkelige liv? For eksempel at når er vi overskudd, når er vi underskudd, og den type diskusjoner. Vi skal hjelpe dere med alt sammen. Og så et annet, ja, det var jo, jeg fortalte om dette her, gjorde ikke det, at på Langstein så måtte de som bygge store båter, det er på andre siden av fjorden her, så bygger de store båter, og da har de store stålplater for å lage skipsskroget. De har store mengder stål. Og da må de kjøpe inn det, og hvor, skal de kjøpe inn alt i en puff og en smell? Eller skal de kjøpe inn litt nå og litt da? Det er logistikk. Supply chain management. Lagerstyring. Mye lager, lite lager, midt i mellomlager. Og her skal vi plotte litt grafer. Her ser du at jeg har vært snill med dere da, og laget tabellen klar. Så dere skal bare fylle inn tallene, og etterpå skal dere sette strek. Og så neste oppgave. Her er laget i grafer dere, og det her var den der makroøkonomi-oppgaven jeg snakket med dere om. Som sier noe, vi skal se på økonomien til et land. For eksempel Hellas. Nei, der er det ikke økonomisk likvekt for tiden. Det var et dårlig eksempel. Men la oss si Sverige da. Det var ikke så eksotisk da, men der er i hvert fall noenlunde økonomisk likevekt. Og se på et helt land altså. Og da kan vi regne på det her. Og da så vi at da vi skal vi... og her ser du hva faktisk den økonomiske bakgrunnen er for, for ligninga. Denne ligninga, den baseres på at tilgang på... Tilgang på goder. Jeg vet ikke om dere ser dette her. Tilgang på goder og forbruk av goder. At det er balanse der. At tilgang på goder og forbruk av goder, at de er lik. Da er det økonomisk likevekt. Men i Hellas så er det ikke det her. Det er sikkert rasjonering på bensin og sånne ting. Og du får ikke mer enn 10 liter bensin i halvåret eller noe sånt. Og da er det ikke økonomisk likevekt. Det er ikke likevekt mellom forbruk og etterspørsel. Men når det er det, normal økonomisk likevekt, da har vi ligninger som gjelder, og det kan vi regne på. Da har vi til syvende og sist for eksempel inntektsmultiplikatoren, som sier noe om nasjonalproduktet til et land. Marius, lille Marius, husker dere den oppgaven vi gjorde? Det gjorde vi for et par dager siden. Det er kompendiet her. Og det skal vi regne på. Økonomi. Og her er et typisk oppgave da, her nå. Det er et helt land da, som vi ser på. Og så var det en oppgave som jeg også viste dere så vidt da. Nei, her var det en annen oppgave. Så hvis vi ser på, skal vi se neste, sånn. Kanskje nummer 5, kanskje det var den. Ja, her er det inntektselastisitet, og her er det et eksempel hentet fra Kvernberg i Kristiansund, og dette er jo logistikk. Dette her er jo logistikk.
og si noe om sammenhengen mellom inntekten til folk og hvor ofte de reiser. Og det jo sånn at hvis folk får veldig mye penger og har veldig god lønn og god inntekt, ja, da har vi råd å reise veldig ofte på fly over etter syden og sånne ting. Men hvis det veldig nedgangstida og folk arbeidsledige og har liten inntekt, da har du ikke råd å reise så ofte med fly. Så da skal vi finne ut her hvor følsom er en inntektsendring blant folk her i Møre og Romsdal, hvor følsom er en inntektsendring på trafikktallet på Kvernberget Kristiansund. Og det skal vi regne litt på her, vi, for å se hvordan det ene påvirker det andre, og se hvordan utslaget dette har. Og dette her er en god kombinasjon av logistikk og økonomi. Og alle disse oppgavene her skal vi gå gjennom teorien på i øvingstimene, nei, i forelesningene, og så skal jeg massivt hjelpe dere i øvingstimene sammen med hjelpelærere. Og hver uke så har vi 3 dobbelttimer, altså totalt 6 timer med øvingstimer, der I og en hjelpelærer er og hjelper dere. Og alle er velkommen på å komme på alle 3. Det er planen. Høres det fantastisk artig ut? Ja, bra. Og husk jeg jo da å se at det noen kjente formler neste gang du ser på Big Bang. For det er reelle formler der, og skal vi finne noe, da er ikke bare sånne fysikkformler, da finner vi vanlige formler, sånn som andregradsligninger, så kan dere se etter det. Ja, og her har vi renteformelen. Det er jo også et eksempel på renteformel, finansmatematikk. Skal vi se på. Skal vi se om det var enda mer her. Ja, det har med renta og avdrag og sånn gjør, så vi skal se på. Ok. Ja, og så her er det, hvis du skal kjøpe det, ja, her er det faktisk et eksempel da på serielån, og vi skal sammenligne serielån og annuitetslån når vi skal kjøpe en bil som koster så og så mye, hva er det mest lønnsomt for oss å gjøre? Det ene lånet eller det andre lånet, og så skal vi konkludere. Ok. Hører det her artig ut? Høres det her artig ut? Bra. Høres det relevant ut i forhold til de studiene dere skal ha nå i høst og videre utover de kommende årene? Bra. Har I vært med på å svare på spørsmålene når det gjelder matematikk? Hva er vitsen? Bra. Så da tror jeg faktisk det at hvis vi legger ned mye energi i mattefaget, så er det så mye andre fag i mattefaget, for jeg henter jo nesten bare oppgaver fra andre disipliner enn meg selv, enn mitt eget. Fra makroøkonomi, mikroøkonomi, supply chain management, bedriftsøkonomi. At dere får igjen det her i andre fag, er jo da å si at ja, generalbudsjettligninger, ja, den har vi hørt om før. Vi har sågar regnet på inntektsmultiplikatoren til generalbudsjettligninger. Så da har du en liten sånn flying start da, når du kommer i makrofaget til høsten, for da har du hørt om det før. Ok. Skal vi gå på side 63 i kompendiet? Side 63. En 14.
regning med prosent side 63. Ok, da skriver jeg opp definisjonen av prosent. Definisjon, prosent. Du ser at jeg litt lat på tavla, jeg burde ha skrevet prosent, men så bare bruker det tegnet der i stedet for. Så man sier at teorien og sånn står i kompendiet, så tillater jeg meg å bruke litt kort versjon her på tavla. Forholdet mellom A og B. Forholdet mellom A og B. Det kan ofte uttrykkes i prosent, og det A delt på B gange 100. Det per definisjon. Altså prosent, det betyr faktisk, det der betyr av 100. Og så en annen ting da, som dere sikkert kjenner fra andre sammenhenger her. Er det noen som vet hva det der tegnet betyr? Det er av 1000, ja. Bra. Av, ikke 100, men av 1000. Det er promille. Så hvis dette hadde vært promille, hva hadde det blitt da? Da ganger vi med 1000. Men prosent er det vanlige. Og la oss ha noen eksempel. Fordi at det er så teoretisk dette her at det er nesten mulig å forstå uten å ta et eksempel. 25%, det er 25 av 100. Så det er 25 delt på 100, og det er 0,25. Ok. Hvis vi skal ha 25%, det her betyr, la oss si at noe koster 80 kroner, og så er det på salg slik at du trenger bare å betale 25% av det. Så du betaler 25% av 80, og det betyr 80, og den tingen der, det er lik 25 delt på 100. Skal vi regne ut, det her kan vi bruke kalkulator på, så jeg vil at først dere skal bruke kalkulator og gi meg et svar, og deretter så skal vi gjøre det ved hjelp av å regne ut det her ved hjelp av faktorisering. Men først kalkis og regne ut dette, 80 ganger 25 delt på 100. Ja, tar du det i hodet? Det var ikke fordi du så i kompendiet? Det var ikke, nei. Var ikke, ok, helt sant? Greit. Kalkis gir 20. Kan du det vi gjør? Og det er det jeg tenkte, akkurat det du sier der, jeg tenkte jeg skulle vise, det er bra. Du har sett det. Slik at det jeg tenkte da, det du kan gjøre her. Hvis vi tar her, så er det her samme som 80 ganger 25, delt på 100. Men 100, er dere enige at 100 er det samme som 4 ganger 25? Kjøper dere den? Og da stryker vi den mot den, for her er det gange. Og da er det samme som 80 gange 1 fjerdedel. Og det her, ja, 80 den skal opp, ikke sant? 80 den skal opp dit nå, right? I denne etasjen. Enig? Og da er det 40 gange 2. Nei, det var ikke så lurt. Det er 4 ganger 20 delt på 4. Så stryker vi den, og står den med 20. Så
Så det ikke nødvendig å bruke kalk i sted alt. Det gjør det så vanskelig egentlig. Det kanskje et godt spørsmål. Ja. Det kan jeg. Precis. Så enkelt det. Det det. Ja, du ser nog vad faktorisering kan bruka det för att nu är det så att grunden till att jag tar det exemplet här är att alla tar det nästan i huvudet. Och i tillägg så kan du göra det med faktorisering. Man visste ju haft ett steinvanskeligt stycke. Som du ikke har sjans å ta i hodet. Men det har du kanskje likevel greid å gjort, hvis du kan faktorisering generelt. Så den dagen vi får et stykke der vi ikke tar det nesten på strak arm, for du ser det han er jo flink i matte, og tar ting nesten på strak arm, så da er det greit. Men den dagen det er så vanskelig at vi ikke greier å ta det i hodet på strak arm, da vil faktoriseringsmetoden fortsatt overleve, og vi vil greie å løse de vanskelige stykkene med faktorisering. Så man er litt enig da, jeg gjorde en litt lett ting, litt vanskelig kanskje her. Så da vil jeg ha en setning som på side 64. Skriv opp den setningen. Prosentvis endring. Prosentvis endring. For det her er noe som ofte står i avisene, i Dagens Næringsliv, i Kapital, i Finansaviser. Markedet har endret seg med 19%. Vi har hatt en økning på overskuddet på 23% sammenlignet med i fjor. Og hva i all verden betyr det? Da skal vi bare først skrive ned en generelle setning, og så skal vi ta et, og det er så vanskelig og komplisert at det er nesten umulig å forstå, og så skal vi ta et konkret eksempel som vi greier å forholde oss til. Så la meg først bare skrive opp den vanskelige setningen som overlever hele tiden og som alltid gjelder, og så tar vi et konkret eksempel etterpå som gjør at det her er faktisk mulig å forstå. Når et tall endres fra A til B, når et, nå er jeg på side 64, side 64. Når et tall endres fra A til B, altså veldig kort versjonen da, sånn som dette, fra A til B, så er den prosentvise endringen gitt ved. Prosentvis endring er lik Bjørnar minus Arne delt på Arne gange 100%. Vi skal bare vise formelen nå, skal vi forklare den litt etterpå. Og det her vil jeg at dere skal skrive, for dere har litt plass under her, tror jeg. På side 64. Her. Kan dere skrive? Det her er det samme som. Ny verdi minus gammel delt på gammel gange 100. Dette er formen. Ny verdi minus gammel delt på gammel. Det er prosentvis endring. Når du starter med Arne og ender opp i Bjørnar. La meg igjen ta et eksempel fra økonomiverden på side 65. Så hvis vi slår opp alle på side 65, og så leser vi eksempelet der.
Side 65 i kompendiet. I bøk 100 bristøkonomi lærer han om noe som heter konsumprisindeksen, KPI. Og så står det en fotnote der, som jeg kommer til å ha veldig mange av i øvingsoppgavene mine, og så dere, og det her ikke ironisk sagt, kommer til å elske, fordi at der gir de veldig mye hint og gir veldig mye hjelp. Men her gir de bare en litt forklaring om hva konsumprisindeksen er, men vi skal ikke gå noe detalj inn på det, for det lærer dere i makro. Har dere hørt om konsumprisindeksen før? Åja, så her ja. Det var en hel gjeng det. Så la oss bare anta. Du kan kanskje ha lest det i Dagens Næringsliv, en undersøkelse eller noe sånt, eller Statistisk sentralbyrå har gitt oss noen tall, nemlig at la oss si at vi i 2010 nå da, bare for å ta livet enkelt, så ser vi at KPI-indeksen i 2010 den var 150. Så skriver jeg her bare 2010 i bakgrunnen da. Bare, la oss si det, at det var det. Og så, året etterpå, så sa Statistisk sentralbyrå, så har funnet ut at da KPI-indeksen 165 i året etterpå, 2011. Så den økte fra ett år til et annet, fra 150 til 165. Oppgave. Hvor mye er den prosentvise endringen? Hvor mye er den prosentvise endringen? Løsning. Prosentvis endring. Det er rett, sånn kan vi gjøre det. Men det jeg har lyst til at dere skal gjøre, det er helt riktig som du sier. Sånn kan vi gjøre det. Det jeg ønsker at dere skal få inn i blodet, er at jeg vil at dere skal gjøre det og føre det på riktig måte. Og føre det på riktig måte betyr ta utgangspunkt i kjente, veletablerte formler. Sett deretter til det bitter end inntall. Fordi at her er det et såpass enkelt eksempel at vi alle nesten greier i hodet. Og vi vet hva det dreier seg om. Men som sagt i sted, i det øyeblikket vi får så vanskelige oppgaver og så vanskelige problemstillinger i økonomi eller logistikk, at vi ikke greier å ta det i hodet eller på strak arm, da må vi bruke metoden, maskineriet og ligningene som vi kjenner for å løse ikke-trivielle problem som vi ikke greier å ta på strak arm. Derfor så er det ikke alltid det beste å bare ta the quick way når jeg har et litt enkel oppgave. Du må gjøre det på den formelle, riktige metoden i den riktige rekkefølgen, og ikke bare smelle på med tall med en gang. For det å smelle på med tall med en gang, det er ikke den situasjonen du stort sett kommer borti i det virkelige liv når saker og ting begynner å bli litt komplisert. Så skriv først inn formlene, det her gjelder generelt. Pam, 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 det er den formelen der. Så setter vi inn den formelen vi har i vårt akkurat tilfelle vi ser på. Så regner vi ut for eksempel med kalkis eller datamaskin etter hvert, da ting begynner å bli komplisert.
Og så får vi et svar til slutt. I den rekkefølgen. Derfor. Prosentvis endring. Alltid så det sånn. For det her jo en læresetning at det ny minus gammel delt på gammel gange 100%. Mange bommer her og tror at ny er i kjelleren, og det feil. Skal du ha prosentvis endring, så skal du sammenligne med startpunktet. Altså hvor mye endrer det seg i forhold til startpunktet, og det gammel. For vi startet i A og ender opp i Bjørnar. Da skal vi sammenligne med startpunktet som Arne. Derfor det at det ny minus gammel delt på gammel, og at det gammel som skal stå der. Og da kan vi ta og sette inn, men ikke tall enda, nå må vi bremse en, for nå sikkert mange som lyst til å ha tall, men så tar vi da KPI 10 minus, nei ny, sorry, da det KPI 11 minus KPI 10 delt på KPI, hva skal stå her, 10 eller 11? Bra. Gange 100. Ja, nå greide jeg jo ikke få nok plass da. Jeg lik. Nå kommer vi til det punktet der jeg innbiller meg at 90% av dere hadde lyst til å begynne, nemlig å smelle inn tall. Hvis dere smeller inn tall med en gang og gjør en liten feil, slik at dere får en numerisk feil tall, 0 poeng. Hvis dere derimot skriver først disse to formlene her, som en sikker vinner, for den kjenner vi jo her, dere får noe til med formelsamling med på eksamen, og jeg ser at de har brukt rett formel og faktisk satt inn rett tall, men klurer litt på kalkisen. 90% rett. 90% rett. Fort gjort å klure til på kalkisen. Men nå kommer tallet. Først den, så den, og så. Nå skal tallet få komme. Og hva KPI 11? Og hva KPI 10? Og gammel nere? Gange 100. Og nå kan kalkisen få lov å komme. Hva blir dette? Ti prosent. KPI-indeksen endret seg med 10%, økte med 10%, for det til pluss foran her. Det kunne vært minus 10%. KPI-indeksen økte fra 2010 til 2011 med 10%. Ja, det ser kanskje litt avansert ut, men det avanserte her, det overlever også når problemet ikke blir så enkelt som dette her, da, når ting blir mer avansert. Da har vi det formelle maskineriet til å kunne takle større og vanskelige problem som ikke er helt trivielle, skal jeg til å si. Det kan vi gjøre, men jeg tror ikke vi rekker noe, for da må vi finne noen tall og sånne ting, og da begynner å google og sånne ting, og da flyger tiden skal til oss her. Så vi foreslår at vi tar oss en pause nå, og så regner vi. Men før dere fær, en liten ting. Kom gjerne siste dag i morgen, så vi fullfører matekurset her. Jeg anbefaler alle å komme neste i morgen, så fullfører vi dette der,
Og da har vi en god start før vi går inn I åpningsuka neste uke. Men som sagt, øvingstime nå etterpå.